Jeg står i Halden ved Emanuelkirken, og her går kirkebakken opp mot Fredriksten festning. Dette er slyngveien til kroa på festningen. Dette er en fin gangvei å gå. Målet er å komme til klokketårnet. Første veien jeg kommer til her oppe er Borgerskansen. Navnet forteller jo at vi er i nærheten av Fredriksten festning, som vi ser bak. Skal vi ta til venstre eller til høyre? Høyre er snarveien til indre festning.
I Norske skog, eller kaken som det heter her I Halden, hvor det papirproduksjon. Så ser vi Halden med Tista I forgrunnen.